Leksjon 1. Kulinariske herligheter. Hei Anna, jeg tenkte på å lage en pastasaus. Har du noen tips? Hei John, det høres deilig ut. Frisk basilikum er et must for en god smak. Absolutt. Jeg elsker hvor aromatisk det er. Har du en favorittoppskrift? Jeg pleier å legge til tomater, hvitløk og olivenolje. Den er enkel, men full av smak. Det høres perfekt ut. Ikke glem parmesanosten for den ekstra rikdommen. Ja. Parmesan tar det til et nytt nivå. Hvilken type pasta foretrekker du? Jeg er en fan av spagetti. Det er klassisk og alltid tilfredsstillende. Spagetti er kjempegodt. Jeg liker penne for dens evne til å holde sausen godt. Det er sant. Jeg har også hørt å legge til en klype chiliflakk gir et fint kick. Og, jeg elsker litt varme. Det fremhever smakene vakkert. Har du prøvd å lage din egen pasta? Det er litt av en opplevelse. Det har jeg ikke, men jeg har hørt at det er morsomt og givende. Kanskje vi kan prøve det sammen? Det ville vært kjempebra. Hjemmelaget pasta høres ut som en deilig utfordring. Definitivt. I tillegg kan vi eksperimentere med forskjellige sauser. Jeg er allerede spent. Å lage mat sammen vil gjøre det enda morsommere. Sikkert. La oss planlegge en matlagingsdag snart. Det kommer til å bli kjempegøy. Jeg gleder meg til å smake på kreasjonene våre. Leksjon 2. Moderne komfort. Hei Anna, jeg ser etter noen moderne og komfortable klær. Noen forslag? Hei John, det høres bra ut. Har du vurdert fritidsklær? Det er stilig og superbehagelig. Jeg har hørt om det. Hva inneholder det egentlig? Atlasuret har vanligvis leggings, joggere og trendy topper. Du kan bruke dem på trening eller bare slappe av. Det høres perfekt ut. Jeg vil ha noe jeg kan ha på meg hele dagen uten å føle meg begrenset. Definitivt. Merker som Lululemon og Nike har noen fantastiske alternativer. Har du sjekket dem ut? Ikke ennå, men jeg skal. Jeg vil også ha noe som ser bra ut for uformelle utflukter. Du kan prøve et par fine joggere med en tilpasset topp. Det er en moteriktig kombinasjon. Det høres ut som en god idé. Hva med farger? Sterke farger er i akkurat nå, som dype grønnfarger og livlige blåtoner. De popper virkelig. Jeg elsker de fargene. Synes du mønsteret fortsatt er trendy? Ja. Striper og geometriske mønstre er populære, spesielt i fritiden. De legger til en morsom vri. Jeg vil definitivt se etter dem. Hva med tilbehør til dem? En stilig ryggsekk eller en crossbody-veske ville fullføre utseendet. De er praktiske og elegante. Flott forslag. Jeg trenger noe som er lett å bære. Noen spesifikke merker du anbefaler? Sjekk ut Herschel eller Fjellreven. De har funksjonelle og fasjonable design. Kjempebra.
Jeg skal utforske disse alternativene. Takk for tipset, Anna. Leksjon 3, Essentials for gjestfrihet. Hei, Anna. Jeg har nettopp kommet tilbake fra et herlig hotellopphold. Det var fantastisk. Hei, John. Det høres fantastisk ut. Hva gjorde det så hyggelig? Personalet var veldig vennlige. De sa hele tiden, nyt oppholdet og spør gjerne om du trenger noe mer. Det er flott. Det gjør alltid en forskjell når folk er imøtekommende. Absolutt. De tilbød til og med lokale tips om steder å besøke. Det føltes personlig. Det er så nyttig. Har du prøvd noen av anbefalingene deres? Ja. Jeg dro til en sjarmerende kafé de foreslo. Bakverkene var deilige. Enorm. Jeg elsker å oppdage nye steder å spise. Tok du noen bilder? Det gjorde jeg. Jeg fanget kaféen og den vakre naturen rundt den. Det er kjempebra. Jeg elsker å se tilbake på reisebilder. De bringer frem gode minner. Sikkert. Det er fint å ha en visuell påminnelse om disse opplevelsene. Tror du kommer tilbake til det hotellet? Definitivt. Servicen var førsteklasses, og stemningen var koselig. Høres ut som en perfekt kombinasjon. Jeg vil gjerne besøke den kaféen med deg neste gang. Det ville vært gøy. Å utforske nye steder er alltid bedre med venner. Leksjon 4, planlegging fremover. Morgen, Anna. Jeg tenkte på hvor viktig det er å planlegge arbeidet fremover. Hei, John. Absolutt. Å sjekke timeplanen regelmessig bidrar til å unngå stress i siste liten. Nøyaktig. Jeg prøver å gå tidlig hvis jeg kan. Det gjør dagen min mye jevnere. Det er en smart idé. Trafikken kan være uforutsigbar, så det er lurt å dra tidlig. Høyre. Jeg opplever også at jeg er mer produktiv når jeg ikke har det travelt. Helt. En rolig start lar deg fokusere bedre på oppgavene dine. Har du noen tips for å organisere arbeidsplanen din? Jeg bruker en digital kalender for å holde alt på et sted. Den sender også påminnelser. Det høres praktisk ut. Jeg pleier å skrive ned ting, men et digitalt alternativ ville vært mer effektivt. Sikkert. I tillegg kan du få tilgang til den fra telefonen eller datamaskinen når som helst. Det skal jeg prøve. Jeg ønsker å gjøre morgenene mine mindre hektiske. God plan. Du kan også angi bestemte tider for pauser. Det bidrar til å opprettholde energinivået. Jeg vil definitivt vurdere det. Det er viktig å lade opp i løpet av dagen. Absolutt. En liten pause kan øke kreativiteten og konsentrasjonen. Takk for tipset, Anna. Jeg føler meg mer forberedt på å ta fatt på arbeidsuken min nå. Leksjon 5, reiseideer. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å ta en tur. Hva tenker du om å gå på stranden? Hei, John. Det høres fantastisk ut. Stranden er så avslappende. Har du en bestemt strand i tankene?
Jeg vurderte den ved kysten. Den har vakker natur og fine bølger for surfing. Det er et godt valg. Surfing høres spennende ut. Har du noen gang prøvd det før? Ikke ennå, men jeg vil gjerne lære. Jeg tror det ville vært en fantastisk opplevelse. Definitivt. I tillegg er stranden perfekt for andre aktiviteter som sandvolleyball eller snorkling. Det er sant. Jeg liker å spille volleyball. Synes du vi bør planlegge noen aktiviteter? Absolutt. Kanskje vi kan lage en tidsplan for hver dag? Det ville holde ting organisert. God idé. Hva med mat? Bør vi pakke mat eller prøve lokale restauranter? En blanding av begge kan fungere bra. Vi kan pakke snacks til stranden og utforske lokal mat til middag. Jeg liker den planen. Fersk sjømat ved stranden ville vært deilig. Ja. Og ikke glem å lese kundeanmeldelser for restaurantene. Det hjelper å finne de beste stedene. Det er et smart tips. Jeg skal se nærmere på det. Hva med overnatting? Vurder å bestille et sted med god garantidekning. Det er viktig hvis noe går galt. Det hadde jeg ikke tenkt på. Jeg vil definitivt sjekke disse alternativene. Stor. Det vil gi oss trygghet mens vi nyter turen. Noen tanker om hvor lenge vi bør bli? Jeg tror en uke ville være perfekt. Det gir oss nok tid til å slappe av og utforske. Det høres ideelt ut. Vi kunne til og med ta dagsturer til nærliggende attraksjoner. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å planlegge denne turen sammen. Det kommer til å bli så gøy. Leksjon 6. Trail Adventures. Hei Anna, jeg leste om noen turstier. Har du noen gang fullført en lang løype? Hei John, ja. Jeg gikk en sti som tok 3 dager, inkludert camping over natten. Det var en utrolig opplevelse. Det høres fantastisk ut. Hvilken sti gikk du? Det var Appalachian Trail. Naturen var fantastisk, spesielt ved soloppgang. Jeg har hørt om den stien. Hvor mange mil tilbake la du hver dag? Vi sikte oss inn på omtrent 10 mil om dagen, noe som gjorde at vi kunne slå leir før mørkets frembrudd. Det er smart. Jeg vil gjerne ta en flerdagers fottur, men jeg er ikke sikker på campingdelen. Camping kan være gøy. Bare sørg for å ta med riktig utstyr, som et godt telt og sovepose. Jeg må investere i noe skikkelig utstyr. Hva annet bør jeg vurdere for en overnattingstur? Mat og vann er avgjørende. Planlegg enkle måltider og ta med nok vann eller et filter. Gode tips. Hva med sikkerheten? Noen råd der? Fortell alltid noen planene dine og ha med deg et kart eller GPS-enhet. Det er viktig å være trygg. Det gir mening. Jeg tar også med et førstehjelpsutstyr i tilfelle. Smart tenkning. Vandring er en fin måte å få kontakt med naturen og utfordre deg selv på. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge dette eventyret.
Leksjon 7, hjemmetjeneste. Hei, Anna, jeg har tenkt å rydde leiligheten min. Du må vaske vinduene slik at du kan se klart utsiden. Hei John, det er en god idé. Renne vinduer gjør virkelig en forskjell. Hva annet trenger du å gjøre? Gulvene og teppene må støvsuges. De har samlet mye støv i det siste. Absolutt. En god støvsuging kan friske opp hele stedet. Har du en god støvsuger? Ja, jeg har nettopp kjøpt en ny. Den er lett og har stor sugekraft. Det er kjempebra. Pass på å takle eventuelle hjørner og under møblet også. Jeg vil. Noen ganger glemmer jeg de stedene. Noen andre tips til rengjøring? Vurder å bruke naturlige rengjøringsmidler. De er tryggere for helsen din og miljøet. Flott forslag. Jeg har hørt eddik og natron gjøre underverker. Det gjør de. Dessuten er de rimelige. Du kan bruke dem til mange overflater. Det skal jeg definitivt prøve. Hva med organisering? Jeg må rydde opp også. Start med et rom om gangen. Det gjør oppgaven mindre overveldende. Det høres overkommelig ut. Jeg skal først fokusere på stuen. Godt valg. Du kan finne ting du har glemt at du hadde. Ekte. Jeg ser frem til en ren og organisert plass. Leksjon 8, miljøvennlig valg. Hei Anna, jeg leste om emballasje. Hva med å minimere engangsplast i hverdagen? Hei John, det er et fantastisk tema. Engangsplast er et stort miljøproblem. Jeg vet. Enkle endringer kan gjøre en stor forskjell, som å bruke gjenbrukbare poser til shopping. Nøyaktig. Jeg prøver også å ha med meg en gjenbrukbar vannflaske i stedet for å kjøpe plastflasker. Det er en god idé. Hva med matbeholdere? Jeg bruker beholdere av glass eller rustfritt stål til måltidene mine. De er holdbare og trygge. Jeg burde bytte til dem. Det hjelper å unngå plastfolie også. Ja. Og du kan også kjøpe i bulk for å redusere emballasjeavfall. Jeg elsker den ideen. Det sparer penger og kutter ned på plast. Et annet alternativ er å bruke bivoksfolie i stedet for plastfolie. De er miljøvennlige. Jeg skal se nærmere på de. Det er utrolig hvor mange alternativer som er tilgjengelige nå. Absolutt. Hvert lite skritt teller for en sunnere planet. Jeg vil være mer oppmerksom på valgene mine. Takk for tipset, Anna. Leksjon 9, telefonrevolusjon. Hei, Anna. Visste du at telefonen vakte internasjonal sensasjon da den først ble introdusert? Hei John, ja. Regjeringsledere var ivrige etter å ha en. Det endret kommunikasjonen for alltid. Nøyaktig. Alexander Graham Bell stoppet imidlertid ikke der. Han hadde mange oppfinnelser. Høyre.
Han fortsatte med å forbedre telefonen og jobbet til og med fototelefonen. Hva er fototelefonen? Jeg er ikke kjent med det. Det var en tidlig enhet for å overføre lyd på en lysstråle. Ganske nyskapende for sin tid. Det er fascinerende. Det er utrolig hvor langt teknologien har kommet siden den gang. Faktisk. Virkningen av telefonen banet vei for moderne kommunikasjonsenheter. Jeg kan ikke forestille meg livet uten smarttelefonen min nå. Det er utrolig hvor sammenkoblet vi er. Ja. Og det hele startet med Bells oppfinnelse. Kommunikasjonen har utviklet seg enormt. Jeg lurer på hva Bell ville tenke om dagens teknologi. Han ville sannsynligvis blitt overrasket over hvordan oppfinnelsen hans forvandlet verden. Det er virkelig en bemerkelsesverdig reise gjennom historien. Leksjon 10. Hold deg aktiv. Hei Anna, jeg har startet en ny morgenrutine som hjelper meg å holde meg aktiv hele dagen. Hei John, det høres interessant ut. Hva inkluderer rutinen din? Jeg prøver å ta en rask treningsøkt hver morgen, som å strekke meg og noen kroppsvektøvelser. Det er flott. Stretching er så viktig. Det hjelper virkelig med fleksibilitet. Ja. Jeg går også en rask spasertur eller en joggetur etterpå. Det gir meg energi for dagen som kommer. Jeg elsker morgenturer. De renser tankene mine og forbereder meg på dagens utfordringer. Nøyaktig. Dessuten er det forfriskende å være utendørs. Har du en bestemt rute du liker? Jeg pleier å gå i den nærliggende parken. Det er vakre trær og en nydelig dam. Det høres fredelig ut. Jeg burde utforske noen parker rundt her også. Det burde du definitivt. Det er en fin naturforandring. Hvor lenge går eller jogger du? Jeg sikter på ca. 30 minutter. Det er en god balanse uten å ta for mye tid. Det er perfekt. Det er håndterbart, men likevel effektivt. Har du merket noen endringer siden du startet? Jeg føler meg mer energisk og fokusert i løpet av dagen. Det har gjort en stor forskjell. Det er inspirerende. Jeg kan justere rutinen min for å inkludere mer morgentrening. Det burde du. Det er en fantastisk måte å starte dagen på en positiv tone. Leksjon 11. Reise på et budsjett. Hei Anna, jeg planlegger reisen min, og jeg heller mot å bo på vandrerhjem for å spare penger. Hei John, det er et smart valg. Vandrerhjem er også en fin måte å møte andre reisende på. Nøyaktig. Jeg elsker ideen om å dele erfaringer med folk fra forskjellige steder. Det er en så unik mulighet. Har du sett på noen spesifikke vandrerhjem ennå? Jeg fant noen med gode anmeldelser. Noen tilbyr til og med gratis frokost og gruppeaktiviteter. Det er kjempebra. Gratis frokost er alltid en bonus når du er på reise. Sikkert. I tillegg hørte jeg noen vandrerhjem organisere byturer. Det er en fin måte å utforske på. Det er også en perfekt måte å møte nye venner på. Planlegger du å reise alene? Ja, jeg tror det vil være en god måte å fordype meg i opplevelsen.
Definitivt. Å reise alene kan være befriende. Bare sørg for å være trygg og oppmerksom. Absolutt. Jeg skal holde eiendelene mine trygge og stole på instinktene mine. God plan. Hvilke andre aktiviteter håper du å gjøre på turen? Jeg vil prøve lokal mat og kanskje ta noen matlagingskurs. Det høres fantastisk ut. Å lære å lage lokale retter er en morsom måte å få kontakt med kulturen på. Jeg kan ikke vente. Denne turen kommer til å bli et eventyr. Leksjon 12. Handel og overlevelse. Hei, Anna. Jeg har lest om hvordan eldgamle mennesker stolte på å jakte på mat. De ville også bytte dyreskinn mot forsyninger. Hei, John. Det er fascinerende. Jakt må ha vært avgjørende for deres overlevelse. Hvilke typer dyr jaktet de? De jaktet på en rekke dyr som hjort, kaniner og enda større vilt som bjørner. Skinnene ga varme og beskyttelse. Det gir mening. Å bruke alle deler av dyret var viktig den gang. Hadde de spesifikke verktøy for jakt? Ja, de brukte spyd, buer og piler. Disse verktøyene var avgjørende for å fange mat og sikre at de hadde nok å spise. Jeg kan forestille meg hvor dyktige de måtte være. Hadde de også et system for handel? Absolutt. Handel med nabostammer hjalp dem med å skaffe ting de ikke kunne produsere selv, som korn eller keramikk. Det er interessant hvordan tidlige samfunn bygger relasjoner gjennom handel. Hva tror du de verdsatte mest i handel? Jeg synes mat og verktøy var høyt verdsatt, men også ting som smykker eller pyntegjenstander. De tilførte skjønnhet til livene sine. Høyre. Det er utrolig å tenke på hvor sammenkoblet livene deres var, selv uten moderne teknologi. Definitivt. Det viser hvor ressurssterke folk kan være. Jeg lurer på hvordan de kommuniserte under handel. De brukte sannsynligvis bevegelser og enkle ord. Handel ville ha krevd en grunnleggende forståelse av hverandres behov. Veldig sant. Det er et fascinerende innblikk i hvordan tidlige mennesker levde og tilpasset seg. Leksjon 13. Jurysystemet. Hei, Anna. Jeg leste om opprinnelsen til jurysystemet. Det hele startet med saker der folk visste om lovbruddet. Hei, John. Det er interessant. Så offeret og den siktede personen var nøkkelspillere i begynnelsen av rettssaken ved jury. Nøyaktig. Tanken var å la vanlige borgere hjelpe til med å fastslå sannheten. Det gjorde prosessen mer demokratisk. Det er et betydelig skifte fra bare å la en dommer bestemme alt. Hvordan valgte de ut jurymedlemmer den gang? I utgangspunktet ble det ofte valgt jurymedlemmer fra lokalsamfunnet, noe som sørget for at de hadde kunnskap om de involverte. Det gir mening. Å ha lokale folk involvert kan føre til mer rettferdige dommer. Har dette systemet utviklet seg over tid? Ja, det gjorde det. Med årene ble utvelgelsesprosessen mer strukturert for å sikre upartiskhet og rettferdighet. Jeg skjønner. Det er fascinerende hvordan rettssystemet har vokst. Hva synes du er utfordringene med å ha en jury? En utfordring er å sikre at jurymedlemmer forblir objektive. De trenger kun å fokusere på bevisene som presenteres i retten. Det er sant.
Det kan være vanskelig å sette personlige meninger til side. Har du noen gang sittet i en jury? Ikke ennå, men jeg tror det ville vært en interessant opplevelse. Det er en sjanse til å delta i rettssystemet. Absolutt. Det er en borgerplikt som bidrar til å opprettholde rettferdighet og rettferdighet i samfunnet. Jeg er enig. Å forstå juryprosessen er avgjørende for alle. Leksjon 14. Jetlag-opplevelser. Hei, Anna. Har du noen gang opplevd jetlag etter å ha reist? Hei, John. Ja, det har jeg. Det påvirker meg alltid, spesielt etter lange flyreiser. Hva med deg? Jeg føler det på samme måte. Det tar meg dager å tilpasse meg den nye tidssonen. Hva gjør du for å takle det? Jeg prøver å tilpasse søvnplanen min før jeg reiser. Det hjelper litt, men jeg føler meg fortsatt sliten. Det er en god strategi. Jeg drikker også mye vann under flyturen for å holde meg hydrert. Hydrering er nøkkel. Jeg unngår også koffein og alkohol før og under flyturen. Nøyaktig. De kan gjøre jetlag verre. Har du funnet noen midler som hjelper? Noen ganger tar jeg korte lur når jeg kommer, men jeg prøver å holde meg våken til leggetid for å tilpasse meg raskere. Det høres smart ut. Jeg går også en tur ute når jeg kommer for å få litt naturlig lys. Det er en god idé. Frisk luft og sollys kan virkelig bidra til å tilbakestille kroppsklokken. Å reise er så spennende, men jetlag kan være en utfordring. Alt er en del av eventyret, antar jeg. Leksjon 15. Holde seg ladet. Hei, Anna. Er det et sted å lade telefonen min her? Jeg har brukt det mye i dag. Hei, John. Ja, det er ladestasjoner i nærheten av inngangen. De er veldig praktiske. Perfekt. Jeg må sørge for at telefonen min forblir ladet resten av dagen. Jeg forstår. Det er vanskelig å være uten telefonen i dag. Hvilke apper bruker du mest? Jeg bruker hovedsakelig meldingsapper og sosiale medier, men jeg elsker også fotoapper. Det er kult. Fotoapper kan virkelig forbedre bildene dine. Tar du mange bilder? Ja, spesielt når jeg er på reise eller på arrangementer. Jeg elsker å fange minner. Samme her. Det er fint å se tilbake på de øyeblikkene. Hva er favorittbildet ditt du har tatt? Jeg tok et solnedgangsbilde på stranden i fjor sommer. Fargene var fantastiske. Det høres vakkert ut. Solnedganger er alltid fantastiske. Jeg elsker å ta bilder av naturen også. Naturfotografering er så givende. Den fanger skjønnheten rundt oss. Absolutt. Jeg burde prøve å bli bedre på det. Kanskje vi kunne gått en fotovandring sammen? Det ville vært gøy. Vi kan utforske og ta bilder av alt vi finner interessant. Leksjon 16. Sommergarderobe. Hei, Anna. Jeg har handlet sommeroverdeler. Det er på tide å friske opp garderoben min. Hei, John. Det høres ut som en god idé. Hvilke stiler ser du etter?
Jeg er interessert i lette, pustende stoffer. Noe behagelig for varmen. Det er smart. Jeg elsker bomull og lin til sommeren. De holder deg kjølig. Nøyaktig. Jeg vil også ha noen spreke farger. De lyser virkelig opp sesongen. Lyse farger er perfekte for sommeren. Jeg trenger en formell kjole til et kommende arrangement. Det høres spennende ut. Har du en bestemt stil i tankene for kjolen? Jeg tenker på noe elegant, men behagelig. Kanskje et blomstermønster. Blomstermønstre er nydelige for sommerens arrangementer. De er morsomme og stilige. Nøyaktig. Jeg vil også finne en kjole som jeg kan bruke til forskjellige anledninger. Allsidige kjoler er best. Du kan enkelt kle dem opp eller ned. Ja. Jeg vil fortsette å lete. Det er alltid kjekt å finne det perfekte antrekket. Absolutt. Gi meg beskjed hvis du finner noe flott. Jeg vil gjerne se den nye kjolen din. Leksjon 17. Kunsten å skrive. Hei Anna, jeg tenkte på hvordan forfattere skaper karakterer. Det er interessant at ikke alltid er enige i hvert ord karakterene dere sier. Hei John, det er et godt poeng. Det er en sannhet i skrift at karakterer kan uttrykke tanker og ideer som skiller seg fra forfatterens egne synspunkter. Nøyaktig. Det gir dybde til historien. Karakterer kan ha sine egne stemmer og perspektiver, noe som får dem til å føle seg mer ekte. Ja, og det lar leserne se forskjellige sider av en sak. Har du en favorittbok der karakterene har sterke, tydelige stemmer? Definitivt. I Pride and Prejudice har hver karakter en unik personlighet og synspunkt. Jane Austen representerer tankene deres på mesterlig vis. Det er en klassiker. Jeg elsker hvordan Austen bruker dialog for å avsløre karaktertrekk. Det føles så autentisk. Ja. Dialog kan være et kraftig verktøy i historiefortelling. Den viser konflikt og relasjonsdynamikk uten å være for forklarende. Ekte. Det er fascinerende hvor mye som kan formidles gjennom samtale. Hva tror du gjør en karakter troverdig? Jeg tror sårbarhet er nøkkelen. Når karakterer viser feil eller problemer, blir de relaterte og autentiske. Absolutt. Lesere får mer kontakt med karakterer som har utfordringer i det virkelige liv. Det får historien til å gi gjenklang. Jeg liker også når karakterer utvikler seg gjennom historien. Vekst legger et spennende lag til reisen deres. Ja. En karakterbue kan gjøre historien mye mer engasjerende. Det holder leserne investert i utviklingen deres. Å skrive komplekse karakterer er definitivt en kunst. Det er det som gjør litteraturen så fengende.